forlater ikke mannskapet ditt for å dø! Finner meg faen ikke i det. Og alle mine provokasjoner. Er du egentlig klar over hvem du bøkker meg her? Du er så ferdig, da. Hvis norske barn bare forsvinner, så er det alltid noen jævla slitsomme foreldre, sånn. Så skal jeg lete etter det. Let's finish this.